Øvelse nummer 2018. Eksperimentet for å øke situasjonsforståelsen ved hendelser. Et samarbeid med Saltenbrand, Norut og Andøya Space Center. Vi prøver ut ny teknologi for å gi oss en bedre forståelse av situasjonen. Vi flyr en drone med en termisk kamera for å vise temperaturene i skipet. Og man kan helt klart identifisere både personer på dekk, maskinrom og trapperom fra utsiden. Bildene blir vist både på 110-sentral og på aksjonsrom, der en stab er satt for å analysere situasjonen. Vi mottar GPS-signal fra en innringer på båten etter få minutter. Vi vet nå hvor skipet befinner seg. Deretter mottar vi de første levende bildene fra en av passasjerene ombord. På dette stadiet ville vi normalt ikke hatt noen konkret informasjon om situasjonen. Vi får en bilde fra en som lufter hunden sin, og en til passasjer som har kontaktet oss. Dette er litt kaotiske bilder, men svært nyttige likevel. Evakueringsrutinene følges ombord, og stemningen ser ut til å være rolig. Vi ser en rekke båter i området. Flere lettbåter er satt på vannet og klare til å assistere. Helikopter med brannmannskap ankommer ferga. Vi ser her flere vinkler av innflygingen. En drone som står på land gir også gode bilder. En fisker i en liten båt stiller også opp. Det er lite informasjon å få fra mannskapet som er opptatt med egne forberedelser. Disse videoene gir oss verdifull oversikt over selve utrykningen. Første brannmann fires ned på dekk. Vi mister noen kamera underveis, men vi ser fremdeles fremgangen godt. Vi er nå nært tidspunktet hvor vi får bekreftet informasjon fra eget personell. Alarmen gikk for over en time siden. På brua får utrykningsleder informasjon om situasjonen. Denne får også stab på stasjonen med seg. Sensorer som er plassert ut på skipet vises til høyre. Disse gir informasjon om farlig gass og høye temperaturer i sandtid. Informasjon som er vital for å sikre rømmingsveier for røykdykkere. På stasjonen har vi et svært godt bilde av hendelsen nå. Vi har oversikt over helikopter og kan varsle om spredning av brann og gasser. I ettertid kan vi fritt navigere all data og analysere i detalj. Øverst til høyre vises videoene grafisk på tid og med tilordnede navn, under en logg med identifiserte hendelser. Dette åpner en helt ny måte å analysere øvelsen på. Vi kan gjenoppleve øvelsen i deler eller i sin helhet, og utvikle en mer effektiv nødtjeneste, som benytter seg av teknologi vi alle bærer med oss til daglig.